baka kaker utan måtterna och møte upp i pyjamas. Hej, hjärtligt välkommen till Verklighet.fo. I dag så är det dina bäcksensidor och vi pratar också om hin utbrända tryggvande. Eller till hin utbrända tryggvande. Känner du till utbrändan som tryggvande? Har du mist i mode? Är så stäcka att läsa i Bibeln? Känner du det svårt att föra möte? Känner du modläser i tjänsten för Herren? Kanske akkurat så gör du över vid glädje nu känns tungt. Du är inte stavnad och känner dig utbrändan och kallna igen. Hetta video är du twin och vi Guds hjälp för vid är jag för där att börja omätter och lufka ljus som uterbor. Jag personligen känner ju medelig väl till dessa känslorna att känna sig utbrändan eller kallna igen. Jag minns att i sommar så kände jag mig utbrändan att jag är färdas i 2 månader utan paus. Och i juleferien kände jag mig öjst i utbrändan. Och detta var tog att jag manglade att sätta gröjare gränser i min liv. Så jag känner mig efter och i stövne och jag skiljer det kunna omätliga väl. Och från personliga upplevelse kan jag säga att einaste vävren ur stövne är vävren fram. Det är att taka steg aktivt. Och tog skil för att ge tikkon några gröjpunkt att fylja efter som kan hjälpa tikkon ur hesson modlös stojsnon. Och i tryggfe, jag ska se åren, att nekttryggvande, flesta tryggvande, eller allt tryggvande hava till toger, eller färra till toger att känna sig utbränt. Och ta det viktigt att vi fylja hesson punkten, eller vi gör några steg aktivt. Nummer 8. Jotta twina synd. Hetta jag var ganska synd löje att börja vid att man är utbränder. Men jag ska säga det kom kvui. Fyrst, det är inte synd att vara tröttor eller utkortor. Tvärtom det är det tecken om att vi arbetar hardt och är visken och inte spittla tyna borster. Møye och måttlöse är inte synd. Ta visar oss bara att vi är inte gjort ur metall eller jantne. Vi är hold och bøyn och vi vera tömt för i orsko. Vi hava törv av en sabbate och en kvilodege och vi hava törv av honom kvarja viko. Vi øye at arbeide hardt og være visken i 6 dager, sova vel og hvile sunnedag, og lade opp til kommande vikene. Hette er Guds design og hette er godt. Gud er skapt av konsoløys, at vi er trøtt, måttleis, utbrent og stressa om vi ikke hvile. Og ja, jeg sier det lukkende til meg selv, til nokterauner, og jeg glemmer meg først at jeg har bruk for å sove minst 8 timer før natt. Så att känna sig måttläsan är inte synd. Att känna sig utbrändan är inte synd. Men måttläsa kan fylja vi en syndafodlon hugbore. Tar vi vara trött kan vi vara första att huxa att vi mäknar oss att få nekv avrika. Vi føler att vi stretcher inte till och vi öktas för att ungen kan eller vill hjälpa oss. Vi talar kanske som mammor att arbeta till ångest och vi måste göra allt om igen i morgon. Vi huxar kanske och övunda ånder som bara färdast och livet så lätt. Vi söker hos våra tankar och bär våra tankar gör störst arbete i att tänka oss. Att vara utbränder är som att vara sorgen och är ronodudje. Nybrådande tankar och att ta synd sig själva hjälper oss inte upp att ur dudjen. Det ger oss att vi söker långt. Tui må vi arbeida vi okkar syndafulla hoppore fyrst. Tui vi så leva i holdnum berjas vi tau ikkje etter holdenum. Vapnene og vi berjas vi ikkje av holdnum med full av kraft fyrir det gode. Til a bråda nyr herversene, ta vi bråda nyr hogsane bygningar og alt høgt som røyser seg i møte kunnskapen om god, og taka kvarje hogsan til fenga under luttne fyrir Kristus. Og til røyer refsa alt eulutne, ta i luttne tikkara våre fullkomme. Så vi må arbeide vi akkurat synda fulla hoppor fyrst som etta verset viser av. At jeg kan synda okken sjølvån, hjelper okken ikke og gjør okken ikke for å gjøre arbeid som sett for okken å gjøre. Men tar vi da sett synda akkurat til søyes, vi hjertene for god og som det bare takkar, så kunne vi for at arbeide vi akkurat støv som utbrent, og vi kunne spørre hvordan enda vi her. Nummer 2. Lär att säga nej. Jag tror svårt vi att säga nej som tryggvande. Är nog så skyldig och i gränser. Gränser och skylder. Helt hårt sånt här för. Jag ska fortälla det som bara det. Vi kunde byta okkar skylder upp i 2 bölkar. Kraft
og frivilligt. Krautar skilder tær som vi var finne bøgnløs fra gode. Om du er mamma og har armene fullar av bøttene, så du kallet til å gjøre godt verk ved å oppfostre bøttene i åmening og omsorgen i gode. Flest undermøter arbeidet og vire i å teke seg av høymene. Dette et arbeid, og det godt arbeid, og det tøyninger mye arbeid. Og dette arbeidet krever orsko. Men det også nekt ånderslig arbeid som krautar skilder. Til dem som maver og en ogift kvinna. Hese kunne ha kall at arbeide utenfor høyme, for å forsørge seg og sine familie. Og kanskje ånder det trobar og ha det som kall at henne kanskje utenfor høyme. Og i hese før nå kanskje ikke bare si arbeid for strave, jeg møtte ikke opp i morgen. Arbeid en kraut skilda. Søttende bøkeren av skilden og arbeidon frivilligere, eller det som vi kallar det virker som et godt hos godt ta. Mange av oss takker skilder og arbeider og oss, og arbeid hos oss hvordan det koster oss av oss orsko og tog. At vi kunne føle oss lokka, eller pressa, eller skuldekjensle av at vi ikke bjør oss frivillige til oss først. Det omgått rett at takke av seg en frivillige skilder, som kan elva til vannrøkt av okkara kraudoskildon. Sine møvmøyner var ytterlig med til å sette med røkta vingarene. Min egna vingar har jeg ikke røkta. Det her vi må lære at ræfesta, eller prioritera rætt. Vi må lære oss at skilja og skilje middelen hva okkara kraudoskilder og hva okkara frivillige skilder. Og det kan hjelpe å skrive dette ned på papir og huske om det. Og for en nygift par kan dette være en stor avbjøring. Brøydingen fra at leve ensamheter og til å leve som tjon ekvelig stor. Og tror området at tjon settes ned og ta seg om hva det kraudoskildner til heva, og hva det frivillige skildner. Og øyne ta seg om det nøyut at gjøre brøyding ut av frivillige skildner. Og vi kan si at har man utgifter og ikke arbeid for hus i familien, så det ganske lettere å ta frivillige skilder av seg. Så hvis det ringforlova eller skulle gifte seg, så er det ganske nok ting som verdt å huske om. Hva det vil okkara kraudoskilder, og skulle gjøre brøyding ut av frivillige skilder. Øysene, så må vi lære oss hva okkara arbeid, okkara grenser, okkara gærer, og hva hører grannene til. Hva hansere grenser, hansere arbeid, hansere gærer. Vi får ikke inn til okkara granna og bare luka gæren utan vi det. Til hansere gærer, hansere grenser. Og det noe som vi må lære oss å suttje ut i virkelige livet. Og om du ikke kjenner tøyne grenser, eller ikke vet hva og ikke tøyne grenser og tøyne arbeider, så skal vi melde der bøkene Boundaries, eller grenser, etter Henry Cloud. En årsak til at jeg ble personlig utbrent i desember var at jeg trodde ikke å sette grenser. Jeg trodde ikke å skilje måneder hva var mine grenser, og hva var grensene til neste måned. Hva var min arbeid, og hva var arbeidet til neste måned. Og da jeg vil ikke kjenne akkurat grenser og arbeider, før vi har ringt ved å si nøy. Og at du å si nøy og sette grenser så tydninger mye for okkara andalige liv. 3. Ongen kan takke tweetsted. Men kan halda vid at ongen annar kan takke okkara sted. Ongen annar kan gjøre det som vi gjør. Og vi stressa og vi pressa okkur sjølve. Og vi trykker på okkara ektokraft heldur enn godskraft. Ja. Det tydninger mye av at røyer at oppmuntre ånder og hjelpe tøymon ved grunnleggende bibelskar vidan. Det tydninger mye av at trofaster og et godt vittne. Men øysene viktig å vite at ikke alle støver har skumt. Og kjenner vi at hun blir av å hjelpe ångren som bruk for hjelp, så kunne vi godt be god om å sende ångren i ångren sted, eller hjelpe ångren å gi som tjenestene. Det så viktig å minnes til at vi som tryggvande, vi ikke ensamme. Vi var brøver og søstre i herren, og vi var søsken som kunne hjelpe oss. 4. Natten verer av. Det tydelig mye at ikke frem etter. Minst til at om det kjennes straven nå, så kommer dette presset som på nå og innenfor hæse av. Vi først så har vi nekvagere, og vi må bare en halv av. En på et tidspunkt så natten av, og dæveren kommer. Og da vi kjenner det som okkara strøy og okkara byrer større enn vi mett å bære, så det tydninger vi at vi får til god å be han om hjelp og om styrke.
Rattet du hinnar vikna og hender og hinnar riande knø og gjør foten tikkara bøynar gøter, fyrir at hitt lamna skal ikkje fære ut ur li, men heller kan være grøtt. Ikkje bråda lyfter. Har du lova det til åkvart tøydningar mykje at halda lyfte. Har du lova bæka kakor, gjør det. Har du lova å møte opp, gjør det. At bæka kakor utan lottuna og møte opp i pyjamas kan hjelpa okkom å hugsa øyne for eika tar vi lov til ånegg. Det ikke synd å si nei. Det ikke synd å lette okran annan bjøa seg fram. Men det synd å lova mennesker nekka og bråda okra lyfter og svurja. Vi ikke fullkommen, men hekta jo åtfelt dagligdags ting som vi kunne hugsa og vi kunne brøyda vi Guds hjelp. Det krever at vi hugsa okkom betre og at vi ikke så kjølt å si ja. Tar vi til å lova okkom til nekva anna. 6. Halt fast vid det stille løtene. Ursasfolk var kallet til å halda sabbat og kvila. Det helt du kjente først sabbatsår, til at det dyrka vantje. Vi 3 Mosebok 6:20 leser vi sikningarna av å fylgja Guds bovon, og vannlagene av ikke å fylgja Guds bovon. Og en avlang av at det ikke gilde sabbatsår var at jøren var uthard, utbrent. Hun bær ikke grøye. Og det stender at Ursasfolk for å utleggt fikk jøren sabbatsårene atter. Og jeg sier at samme kan hende i okra løyve. Kvila vi ikke å sette avmarsingar og lære å si nøy da vi skulle, røkta vi ikke okra lika andalige løyv, så vi er vi lattelig utbrent, uttard akkurat som Ursasjøren. Og vi kommer litt låne av disse sabbatsårene. Da kan det godt tenke lenge tog. Viker, måneder år, for vi virkelig kommer fyre okken etter. Så det så tydningen med at det var sabbat eller en kvile det. Førja viko. Og vi taler fast at samlas vi øren tryggvande. Det så tydningen med at vi tar kvendt det og en stille løt og vi herren om. Okra lukka som daglige sabbat. Vi må halda fast daglige ved å lese bøybna og be til god. Og jeg synes det vi ikke tøyma, og jeg synes det vi ikke ho. Henda fasta rytman og lese kvendt det det som hever både med og ikke noen tøyer her som jeg vil via vi utbrent, eller har kjent med måtlesa, eller vi utbrent. Henda fasta rytman og lese minimum 8 vers kvendt det det som jeg vil drive med urettere som måttløse storitsnån. Her så vil vi med at dere ikke bare lese mannakod, men å velge dere øyne bøk, velge øyne nødja smette, solmaner og årdørsen godt hos godt for de som kjennes utbrent og sært, annars glemmes Ester og Ruth og Jonas, velge øyne bøk og lese i jøgnen henne det så bare lese 8 vers om dagen. Så i enda av vikene så hadde jeg lese 6 vers. Nummer 6. Halt ut. Så nå ikke utbrenter, men halt ut. Vender til god og spyr han om hjelp. Og ikke sett han ekka eika av kalender nå øyne tøy, men takk til det tøy som nøyo. Takk til disse sabbatsårene, eller sabbatsvikene, eller sabbatsmånene, gruast etter andalige. Takk til det sjølvån, til en hus, eller huske, til en likame. Det kan godt merke å sove 9-8 timer kvendt det og i flere viker. Det kan merke å skrive dagbok. Det kan merke for en avstressende rennetur. Da finner noe viner oss framveges. Og som heter at de gjør til kontrollen rom til å grove og vekse etter andalige. Og det gjør vi via lese Guds ord og be til ham, og i sin samlas vi ørenskikkene som kan oppmuntre oss. Annars så sier jeg om dette verset, enda vi den måtløse studie som skal gå nok røse opp noe batter. Så vi sier takk for det, takk for at du tok det vi, og like og subscribe hvis du just etter neste. Bye!